skal prøve noe helt spesielt her I kveld, for det mange stand-up-komikere som har fått muligheten til å stå og showe her opp igjennom I, under komiprisen. Vi skal gjøre det bittelitt annerledes. Det kun tre komikere. De tre komikerne får 2 minutter hver til å vise hva de gode for. Og det ikke bare 2 minutter. The clock is going to tick. Så dere kommer til å følge med på klokken bak her, som vil telle ned. Så vi kaller det rett og slett bare en stand-up-stafett. Dere klare for det? Ja! Mine damer og herrer, vi setter I gang med første mann, første komiker. 2 minutter. Dette Vidar Hodnekvam! Apropos ting som tar 2 minutter å lage. Jeg lagde min andre sønn for rundt 6 måneder siden. Og for da 2 gutter med 22 måneder imellom de. Og det det som på medisinske termer heter en smell. Men håper jo, altså, det var det vi var enige om. Nå skal vi begynne å prøve. Og så prøvde vi, og nå vi ferdige å prøve. Jeg kødde litt med, hva hvis vi gjør det 2 ganger? Kanskje blir tvillinger? Ingen humor på det. Og vi håper vi får en bra baby som ikke tar etter meg. Jeg var en veldig dårlig baby. Jeg var født 2 uker for sent og veide 2,5 kilo. Det en skikkelig møkka baby, det. Folk spurte mine foreldre, hva fikk dere, gutt eller jente? Vi fikk et problem. Og jeg ble da selvfølgelig allergisk mot alt fra bjørkepollen til skiver med nougatti. Og det et veldig stort problem, for nå må jeg ut på tur med babyene hele tiden I naturen. Og jeg liker ikke naturen, for alltid naturen på hva det livet meg. Altså, det står 18.000 bjørk og bare venter på, jeg håper han kommer forbi I dag. Det ikke god stemning. Og I tillegg så må vi hilse på fugler da, når vi ute. Og jeg liker ikke fugler, jeg redd fugler. Jeg skjønner ikke helt hvorfor alle ikke redd fugler. For det noe med fugler, det for mye fart, for liten hjerne. Altså, det som den dummeste kompisen du har plutselig får jagerfly I konfirmasjonspresangen. Dette ingen god idé, liksom. Så var vi på hytten og da ser damen en svane, hun blir så glad, og jeg blir jo dritredd. Og den kommer helt bort til kajen, og så ser jeg bare, ok, det litt av en ful, og den var veldig pen, men så åpner han munnen og sier, og det har jeg ikke lest I noe eventyr noensinne, da. Ja, men det som å se en jævla pen dame borte på byen og I baren, så står der og smiler og blunker til deg. Men så går hun bort til deg, og så sier hun, hallo, en kjekke mann, har lyst til å slafse på hålene mine, bare I helvete, liksom. Det har jeg ikke. Tusen takk for meg, alle sammen. Vi var Hodnekvam! Vi fortsetter med neste mann. En komiker, 2 minutter. Dette Bjørn Henning Hodnekvam! Hjertelig tusen takk. Ja, komiprisen. Ja. Premierer at folk har ledd. Det bra det. Det viktig, det en viktig pris. Latter jo viktig. Men det de fleste kanskje ikke tenker over at vi har jo visse regler I Norge på hvordan vi egentlig skal le. Der vi ganske strenge som nordmenn på hvordan vi gjør det. Altså I Norge så feider vi ut latter, for eksempel. Det normalt her, at vi sånn... Og det kan du holde veldig lenge før det blir rart. Det vi ikke liker I Norge derimot, at noen stopper midtlatters. Det synes vi skikkelig ubehagelig hvis noen gjør. Hvis noen sånn, ha-ha-ha! Da blir alle veldig sånn oppmerksom på hvor... han sarkastisk nå, eller han gæren? Skal vi passe oss? Eller jeg politisk ukorrekt hvis jeg ler nå? Eller har han skjønt? Så blir det veldig mye forvirring, og latter skal jo ikke være sånn. Det skal bare være kos, ikke sant? Det skal være en naturlig følelse. Men I stort sett så handler jo latter om hvilken vokal du velger å bruke etter H når du ler. Det hele hemmeligheten. Og der det bare nyanser om å gjøre, men det har veldig, veldig mye å si for utvalget. Ikke sant? Hvis du hilser på en kollega som sier sånn, hei du, hils på datteren min, hun har akkurat konfirmert. Da sier man sånn, hei du. Ikke sant? Du ler på E der. Det vennlig. Det ikke sånn, hei, hils på datteren min, akkurat konfirmert. Haha! Aldri bruke å der. Ikke sant? Det en nyanse, det, så handler det bare, så blir det plutselig sånn, fra vennlig situasjon til sånn overgrepssituasjon, for egentlig alle. Men hvis du tar noen på fersk gjerning, så det jo A du bruker. Ikke sant? Haha! Ikke sant? Det ikke I. Hihi! Da jeg med på det selv, da, på en eller annen måte. Ikke sant? Og I vært kjempeviktig. I blitt brukt I århundre av kvinner som har flørtet, for eksempel. Du flørte på I, du flørte ikke på O. Det styrer seg selv. Det har vært en glede å være her. Tusen hjertelig.
Thank you very much. This is the most intense concept ever. I'm the Jack Bauer of stand-up right now. Program isn't called 24, it's called 2. Anyway, my name is Zach. It's a pleasure to be here. One thing I've noticed recently that I need to comment on is that we're on our phones so much of the time now that the phone has become more real than reality. Last summer I was at the beach with a friend of mine. It was cloudy, no sun. He takes out the weather app. He goes, "It's supposed to be sunny." Like the weather's doing it wrong. Then later on, we're waiting for the bus. It doesn't show up. Takes out the app. He goes, "It's supposed to be here." Like reality is failing in terms of living up to the phone. Or you go on a Tinder date. She shows up. "You're supposed to be hot." Not cool. The only time you don't believe the app is if you don't get a Tinder match for 2 days and go, "Well, the app must be broken. Nothing else could be happening here." And it's interesting with that Tinder thing. Because I'm single, but I can't be swiping and doing the digital shit. So I try to meet people in real life. So then you gotta go out to a bar, drink, and do the whole thing. So I was out drinking recently, met a girl, end of the night, 3 a.m., lights come on, I go, "Hey, let's go to my place." She goes, "Eh." But I could tell there was hope. There was something. So I went all in. I said, "Fuck it." I went, "How about this? How about a sex fantasy? You're the boss, I'm the secretary. We're both married, it's all dangerous." She goes, "Oh my God, that's so awkward. You can't say what the fantasy is before the fantasy." What are you talking about? That's what a fantasy is. You establish a fantasy, then you live out the fantasy. How do you do it? Just 10 minutes of missionary, and then afterwards you go, "I was Peter Pan the whole time." And then her gay boyfriend goes, "I was Gandalf." We're so not awkward. Thank you very much. I'm just Carrington.